I 1801 bodde 220 mennesker i den lille handelsstaden og fiskerihavna Ålesund. «50 år senere gir den svensk-norske regjeringa Ålesund bystatus, og 200 blir til 1300. Veksten skyter fart, og næringslivet utvikler seg raskt. Ålesund får skoler, bakeri, banker, kaféer, klesbutikker og stadig flere boliger. Vi får også brannkanon og sjøbrannsprøyter parat. Ålesund elektrisitetsverk leverer strøm til kontor, verksteder, fabrikker og til noen av de rikeste borgerne. Innlagt vann kommer til stadig flere, men ofte kun som vassspring i kjelleren eller felles vassposter i gatene. I år 1900 kan en telle 12 568 mennesker i Ålesund. Byen består kun av 3 hus, og de står tett i tett. En vinterstorm blæser over Ålesund. Innbyggerne sjekker vindushempe og båtfortøyinger før de går og legger seg. Klokka 1:15, natt til den 23. januar 1904, blir brannkasse nummer 14 aktivert. Og få sekunder etter kan brannmenn i branntårnet på Liahaugen se åpen eld i Nedre Strandgate. Brannkasse 15 blir aktivert, og brannsjef Johannes Solem beordrer 2 skudd avfyrt for brannkanoner for å varsle de sovende innbyggerne. Sverre Foss og Martin Røren er 20 år gamle. De våkner brått av den drønnende kanonen og hiver på seg klærne. I Einarvikgata er det allerede kaos. Folk roper brann, og guttene ser et flammehav og røyk som velter mot himmelen i ytre bydel. De tenker at egne eiendeler er trygge og springer mot latinskolen for å hjelpe til. De kommer ikke lenger enn Apotekertorget. Der møter de en vegg av flammer og varme. Hellebrua tar også fyr, og de må flykte mellom brennende hus utover mot Molja. På Molja får de en ung gutt til å ro seg over til Skansekaia. Lamslåtte, med kun klærne de har på seg, blir de vitne til flammehavet. Små og store båter, søkklaster med mennesker og eiendelene deres, ror ut av sundet og inn i stormen, med store drivende eldflak i hælene.
Rop og alarmklokke skjer gjennom stormnatta når brannvogna og brannkorpset stanser ved hermetikkfabrikken i Nedre Strandgate. Brannkorpset kjemper mot brann i time etter time og klarer å få delvis kontroll. De slukker brann i flere hus, men den rasende vinden blæser store, drivende glør til 3 husa i nærheten, som også antenner. Brannen brer seg over byen i et inferno av flammer. Voksne og barn flykter. Hus raser sammen. Røyken svir i øynene. Det er vanskelig å få puste. Langs Brosundet og kaien i Ålesund ligger det hundrevis av større og mindre båter. De er det viktigste livsgrunnlaget i 1904. Noen er heldige og får båten ut på fjorden før flammene tar den. Andre må gi tapt og se båten forsvinne i flammehavet. Mange oppdager at fluktveien er sperret av brennende båter, og rådsnare slår de hull i skroget og senker de der de ligger, slik at de kan heves etter brann. På den måten berger mange livsgrunnlaget etter katastrofenatta. En av de tusenvis som var på flukt midt på natta, var den 80 år gamle enka Laura Devold. Jaget av de brølende flammene måtte Laura, ifølge med den unge tjenestejenta Anna Aure, flykte fra byen og opp i gravkapellet på nordsida av Aksla. Men der var de heller ikke trygge. Da flammene tok dem igjen, klarte ikke Laura lenger å ta seg fram til beins. Hun var rammet av astma og hadde ikke mer krefter å gi. Tjenestejenta Anna prøvde alt hun kunne for å dra henne på føttene igjen. La meg være, redd deg selv. Men den staute tjenestejenta fra Sykkylven ville det annerledes. Hun tok den 80 år gamle dama på ryggen og ba den urgamle enka over fjellet og ned i sikkerhet i Voldsdalen. I Ålesund fengsel i Kippevikgata går justisvaktmester Bernhard Berens vaktrunden sin. Han passer på de 16 innsette, en salig miks av tjuver, charlataner og andre fengselsfugler. Storbrannen brøler i stormkasta og sender et voldsomt gnistregn mot fengselet.
taket er fyr, røyken fyller fengselet, og fangene hoster og roper. Justisvaktmester Bernhard Behrens er en rådsnar og barmhjertig kar. Han låser opp alle cellene og slipper fangene fri. Ingen skal brenne i hel på min vakt. Flammene tar raskt over, og fengselet brenner helt til grunnen. På den nedbrente tomta etter Ålesund fengsel ble det bygd opp et provisorisk fengsel. Og til justisvaktmester Bernhard Behrens store overrasking kom fangene tilbake, alle som en. De ville sone ferdig fengselsdommen sin. Det er brann. Skynd dere og kle på dere. 14 år gamle Harald Rønneberg blir vekt av mor si midt på natta. I hui og hast kommer han seg ut av huset. I gata møter han paniske menn og kvinner. Noen skriker. Elden er ikke til å stanse. Hele byen går med. I gnistregnet finner Harald en klassekamerat, og sammen rømmer de opp på Rønneberghaugen, der de tror de er i sikkerhet. De hjelper andre med å få bagasje opp på haugen. Harald får brannsår i hendene. Ikke lenge etter må de kaste seg på bakken på grunn av det nådeløse gnistregnet. Mens de ligger der, ser Harald en mann springe forbi i full fyr. Klærne hans brenner. Til slutt får noen han i bakken og sløkker han. I Fjellgata 2 står det et 3 etasjer høyt trehus, Valdehuset. Huset er oppkallet etter eieren Gunder Valde. Det bor 14 personer i det lille trehuset, og i andre etasje bor 69 år gamle Anders Nord sammen med kona si Inger. Anders er snekker, en svært gudfryktig kirkegjenger, og han ber daglig. Ut av innkjøp dukker en skapnad fram. En engel viser seg på Anders og forteller om en bølge av flammer som vil herje over byen. Men engelen sier han må holde fast i huset, trass farer vil det være en trygg havn. Anders tok til seg orda og takket engelen. Neste kveld raser flammene høyt over hustaket i byen. Anders, nå må du komme, det brenner snart overalt, roper kona Inger. Anders vet, og vil ikke rikke seg. Og samme hvor mye Inger prøver, flytter han seg ikke. Fast i trua sitter han i huset, mens alle rundt han sliter med å få eiendelene sine i sikkerhet. Kona og naboene i Valdehuset, uvitende om det hellige besøket, og heller ikke like sterkt i trua som Anders, ber de for eiendelene sine ut av huset for å berge dem. Brannen sprer seg i rasende fart, og vinden fører den opp mot Fjellgata. Alle møblene og eiendelene går tapt, men Valdehuset brenner ikke.
I Fjellgata 2 sto Valdehuset fremdeles, nesten helt uskadd av brann. Der står det fortsatt i dag, og er et viktig historisk minnesmerke for den tragiske natta i 1904. Brannen herja med Ålesund i 15 timer. Ut på ettermiddagen, lørdag den 23. januar, får brannkorpset kontroll. Alt er svart. 850 hus er borte. 10 000 av 12 000 innbyggere har mist alt de eier. Alle er skitne, kalde og sultne. Det regner, det blåser. Ruiner, aske, total ødelegging. Men på samme tid 12 000 mennesker med samme mål. 12 000 mennesker som drar i samme retning. Hele Norge ser mot Ålesund. Faktisk hele Europa har hørt om byen som brann. Og mange vil hjelpe. Mat og nødhjelp kommer til Ålesund med store skip fra inn- og utland. Først blir det satt opp midlertidig husly. En liten plankeby vokser fram i løpet av få uker. Da keiser Wilhelm 2. fikk høre om byen som brann, sendte han brått 2 krigsskip fulllastet med proviant og arbeidere for å bistå i gjenoppbyggingen. Med frykt for en ny brann bestemte Stortinget at nye byer skulle bygges i stein og mur. 2500 arbeidere strømde til byen for å delta i gjenoppbyggingen, blant de 50 arkitekter. Arkitektene og politikerne i Ålesund var inspirerte av tida sine byggetrender, og sammen utviklet de vår egen versjon av jugendstil. Gjenoppbygginga av Ålesund mangler sidestykke i norsk historie. Med stein fra de omkringliggende bygdene reiste den vakreste byen langs Norges kyst seg raskt. I løpet av 3 år hadde mesteparten av Ålesund reist seg igjen. I en ny drakt. Flottere enn maken sin.
Ålesund Sentrumsforening vil takke for alle som har møtt opp her i kveld, og vi vil spesielt takke Sparebanken Møre, som har vært vår hovedsponsor til Brusund og Brenner gjennom mange år. I tillegg vil vi takke et brennende engasjert næringsliv, som også gjør dette mulig. Sparebanken Norge, Tafjordkraft,